Kjartesveien spesial. Bring in the Kjartesveien spesial. Se her, det skal skje. Få vekk det der vannet. Det er ingen som har fått før i vårt program, tror jeg. Nei. Men, fantastisk, tusen hjertelig. Ja. Men nå har vi dekket healing, nå har vi dekket single, danseband-single. Cæsar. Hotel Cæsar, det er neste punkt. Ja. Men spiller du Kjartesveien, eller? Nei.